Ja, folkens, så ble det endelig helga på meg òg. Ja, fy faen, for et vær vi har om dagen, altså. Det er ordentlig sommer, jo. Og jeg gikk en tur rundt brygga i går, og da var jeg nede og sjekka tempen på vannet der. For der har vi en sånn digital liten tass som henger, og den viste 17 grader. Skulle ikke forundre om han hadde spredt det opp i 18 nå i dag, altså. Morgen har jeg ikke tid, men søndag morgen med det været her, så tror faktisk jeg at det blir årets første bad på Hval. Altså. Sitter jeg nede på stranda da, for bare ha meg en liten kald en etter jobben. Det er jo helt nydelig vær. Nå er jo skyggen kommet hit, da. Men det er derfor det er så stille og fredelig her, for nede på brygga på Odden, der er badeliv og tjukt av folk, og dem koser seg, og det er moro, det. Men jeg søker litt fred og ro. Nå har det liksom vært 8 hektiske timer på jobb, og da er det godt med en kald en. Og i dag så ble det en liten lett røver fra Aas bryggeri. Nydelig. Det er, skal vi se om det smaker. Kvalitetstest kalles det. Ja da, det smakte. Så blir det gamle røyken på langs i morgen. Det er liksom, holdt på å si tradisjon, men det er i hvert fall tredje året på rad Torsjøen og jeg går den, fra Årås til Slemmestad. Årås ligger jo akkurat på grensa til gamle Hurumlandet, og Slemmestad er jo på grensa til det tidligere Asker. Nå er vi jo Asker hele gjengen, så jeg kan ikke si hele bygda på langs. Men gamle Røyken kommune blir det. Filosofisk òg. Så skulle ikke forundre meg, altså, om det kom et bilde eller en snutt fra morgendagen nå når vi er ute og rusler. Er vi så heldige at Anne kjører oss. Det blir bra. Det gleder vi oss til. Det er en jævlig fin tur og anbefales på det sterkeste til de som ikke har gått den. Det høres langt ut, men det er ikke det. Altså, det er ikke mer enn 1,2 mil langs kysten. Du ser jo nesten vannet hele veien. Det er kjempetur. Helt nydelig. Anbefaler den. Få en eller annen til å kjøre dere til Årås, og så går dere hjem igjen til Slemmestad, dere som bor her. Helt nydelig. Nei, nå skal ikke jeg preike mer. Nå skal jeg roe den helt ned, kose meg. Bare minne dere på at det er Baku City i Aserbajdsjan som er Grand Prix-verter for Formel 1-løpet denne helga. Det ser dere vel av utstyret mitt. Jeg er barnslig nok til å tre på meg det hver Formel 1-helg. Så har vi jo sett at på trening 2 i dag, trening 3 er ikke før i morgen tidlig, trening 2 i dag, så var det var jo Perez i Red Bull, og så var det Verstappen på første og annen som beste, og så er det Ferrari på de to neste. Og hva skjer med Hamilton, dere? Helt nede på 11. på treninga i dag. Dem har litt å jobbe med fram til i morgen, som Henning Isdal sa etter treninga i dag. Det er merkelig, altså. Så nei, men det blir spennende. Det blir spennende løp. Og hvis det er noen av dere som ser på kvaliken i morgen, så må dere gjerne slenge inn en melding på Messenger eller noe til meg, altså. For den får ikke jeg sett. Jeg klarer ikke å sitte inne og se på Formel 1 i det været her. Det nytter ikke. God helg.